Klokka er blitt 7. Veldig uvant tidspunkt å sende sending på, men jeg prøver meg. Jeg ikke sikker på hvor mange som har muligheten til å sette seg ned og se på når klokka er 7, men jeg er veldig glad for dere som har lyst til det. Og jeg har faktisk installert meg ute i dag, og det er regnevær. Og jeg tenkte, ja, går det igjen? Ja, faktisk. Jeg har finnet meg en utrolig fin plass, en sånn, egentlig en grillplass. Hvis jeg ser bak meg her, så er det en sånn grillhytte. Den er dessverre låst, så jeg kommer ikke inn der. Men egentlig er det utrolig deilig temperatur ute. Og jeg har ordnet sånn at jeg har paraply. Jeg har caps. Det er bare utrolig deilig å være ute, så det er skikkelig godt å se at det er... dere henger på! Jeg regner med noen av dere har skikkelig fint vær, og så har dere likevel gått inn. Her har det vært ruskevær, tornevær og i det hele tatt, og det har vært kjempedeilig å få litt bedre luft. Så kan man si liksom, ja, skal man klage på varmen? Nei, absolutt ikke. Men det er utrolig deilig egentlig å... kjenne at man får puste. Det er noe med det at lufta blir så god etter at det har regnet, særlig når du er ute, når du er i skauen og så videre. Jeg ser den ene etter den andre komme på. Hei Hege, jeg ser Gjermund er på, ja. Gunn er på, Kai og... ja, som sagt, jeg har plassert meg ute selv om det regner. Hvis det begynner å høljeregne, så bør jeg kanskje justere litt, men nå er det bare et sånn deilig duskregn som er... Det var godt å være ute, rett og slett. Kjempegodt. Så i dag har jeg vært i Moss. Preka på formiddagen. Og det er grunnen til at jeg måtte endre på klokkeslettet. Jeg tenkte, skal jeg utsette? Så tenkte jeg, ja, ja. Det, ja. Hvis jeg bare sier ifra, og hvis dere har tid og lyst, så kan dere høre på meg når det passer. Som sagt, vært i Moss. En utrolig vært på misjonshuset i Moss i dag, på formiddagen. Og det var... helt enormt egentlig å bare være der og møte folk. Det, jeg har ikke vært der på et år. Så Bjørn og jeg har vært der da. Og det var en opplevelse. Og det er det jo egentlig alltid da. Så ja, og så kunne jeg selvfølgelig streame hjemmefra, men nå har jeg gjester. Det kom en campingbil inn i gårdsplassen min i stad, så da tenkte jeg, ja, da skal de få lov til å ordne seg, så skal jeg gjøre det jeg gjør. Så det var nok småprat. Rett og slett. Jeg har liksom en sånn tanke på dette med at alt begynner et sted. Vi er veldig utålmodige da, vi skal ha alt med en gang. Og så er det det at alt begynner jo et eller annet sted. Og det er jo noen da, dette har jeg snakket litt om før, det er noen som innbiller seg det at det liksom vår verden som vi kjenner i dag, at den... at den kom til ved et sånt stort Big Bang. Og det er jo... ja, hvis du tror det, så har du veldig stor tro. Da har du mye større tro enn meg. rett og slett. Det er sånn, det er da vi sier truer på julenissen. For dette det er helt merkelig. Det er klart det at... jeg husker jeg hadde noen debatter om det der greiene der en gang i tiden. Den gangen jeg gadd å debattere det. Så sa jeg, ok, hvis det var et Big Bang, da, hvis det var et stort smell... Hva var det før det da? Det må jo ha vært noe som smalt. Ja, nei, det var liksom litt sånn, ja, men det er jo noe har eksistert før det også, i så fall. Og hvem lagde det da? Nei, og da har det ikke noe svar da. Jeg ble like teit, vet du, som liksom, hvem kom først, høna eller egget? Vi vet jo hvem som kom først. Vet du ikke det? Hvis ikke du vet det, så skal ikke jeg si det. Jeg er litt sånn merkelig humør i dag, men litt sånn, når begynte ting egentlig? Når, kan du si, Gud han har en plan for hver og en av oss, sant? Når begynte den planen? Begynte den i det du oppdaget, når begynte å komme inn i den? Begynte den lenge før det? Jeg tror det da, at det er noe med det at hvis du ser deg tilbake og ser... så ser du spor av at Gud har vært der. Du ser spor av at han har hatt en finger med i spillet. Du ser at han har formet, og han har dannet, og han har dandert, og han har ordnet, og
han har laget ting som kanskje, kanskje ting som du tenker, hvordan i alle dager kommer jeg ut av det der? Hvordan slapper jeg det, liksom? Og så ser du deg tilbake og ser, oi, kjære venner, var det engler, eller hva var det for noe? Og det var Guds inngripen for at du skulle bli den du er i dag. Og det er litt sånn glad i, jeg skal ikke drive med masse bibellesning, da, men i Salme 139, så... Der har vi en bikkje som har intret der, ja. Skal vi se, vi må jo se oss rundt. I Salme 139 så står det ganske klart, så står det liksom, det sier altså han her, han sier at du har skapt mine nyrer og så videre. Så står det, da jeg bare var et foster, så dine øyne meg, og i din bok ble de alle oppskrevet, de dagene som ble fastsatt, og ikke en av dem var kommet. Hvor dyrebare dine tanker er for meg, Gud. Hvor veldig er summen av dem. Vil jeg telle dem, er de flere enn sand. Jeg våkner opp, og enda er jeg hos deg. Det står i Salme 139. Og så, det står en del sånne greier i Bibelen, om at vi er planlagt, vi er ønsket. Gud har sine planer for oss. Han har drømmer og visjoner og tanker, da vi blir først, født i Guds hjerte, i Guds tanke. Og så hadde han en plan, og så plasserte han oss i den dimensjonen som vi er i. Da. Han plasserte oss i de familiene vi er i. Så kan du tenke, var det en plan hvis du var en dårlig familie? Det var ikke Guds plan. Guds plan var at du og jeg skulle få lov til å vokse opp og bli sterke mennesker som skulle kjenne han fra vi var små, som skulle være trygge og som skulle utbre Guds rike. Det er hans plan. Hans drøm og hans plan er at vi i alle ting skal ha det godt. Vi skal være ledet av Gud. Vi skal få lov å oppleve at vi er trygge. Vi skal ha gode liv. Vi skal få lov til å ha helse. Vi skal få lov til å ha... Det er Guds tanke og Guds drøm for oss. Så, hva skjedde? Hva i alle dager skjedde? Hvorfor ble det ikke sånn som Gud har bestemt og har tenkt? Jo, det er jo så enkelt at det faktisk er at vi har fri vilje. Og kan du si, som barn da, ikke sant, så har du på en måte ikke fri vilje. Og de ting som, kanskje hvis det har skjedd ting med deg da du var et barn og var umyndig, som har skjedd, altså nå tenker jeg liksom negative ting da, det er jo fordi at andre mennesker har brukt sin vilje til å skade deg. Det er jo ikke noe du har bestemt, og det er ikke noe Gud har bestemt, men Gud har gitt oss fri vilje. Og når han har gitt oss denne frie viljen, så er det faktisk dessverre mennesker som misbruker denne frie viljen til å ødelegge andre menneskers dager, kanskje liv. Og det er mange som spør, liksom, ja, hvis Gud er god, hvorfor er det så mye ondskap i verden? Hvorfor er det så mange mennesker? Hvorfor er det så mange som dør? Hvorfor er det krig? Hvorfor er det sult? Hvorfor er det sånn? Hvis Gud er god, hvis Gud er kjærlighet, hvorfor er det sånn? Ja, vet du hva? Det er et veldig enkelt, kanskje du tenker banalt svar på akkurat det. Det er fordi Gud er god, men vi er ikke gode. Ja, vi tror kanskje at vi er det, men menneskeheten er ikke god. Den er egoistisk, selvopptatt. Det er meg, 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 meg. Det er grådighet. Det er en selvopptatthet som du tenker, ja, men kjære venn, jeg er ikke sånn. Jeg vet du hva? At menneskesinnet er på en måte skrudd sammen sånn at kroppen vår krever oppmerksomhet på feil måte. Vi er sånn at vi skal ha ting, og vi skal ha det i går. Og vi skal ha nok for oss selv, og være helt sikre på at vi har nok på egen hånd, før vi er villige til å hjelpe noen andre. Menneskeheten, altså hvis menneskeheten ikke hadde vært så grådig, så hadde det ikke vært noe sult. Det er jo sånne ujevnheter i verden, fordi at det er så mange som skal ha, og ha, og ha, og ha, og mye vil ha mer. Og vi pleide å si litt mer enn det før jeg ble frelst. Jeg skal ikke bruke de setningene der. Men det er sånn,
jo mer du har, jo mer vil du ha. Og det blir sånn at disse tingene, de eier deg. Og det gir deg ikke noe rikdom. Jeg har fått gleden av å være for eksempel i Uganda. Da. Og der er de så fattige. De har ikke stort i det hele tatt. De har kanskje bare så vidt at de har, hvis de er heldige, så har de et par sko som er for små. Og så har de akkurat de klærne de har på kroppen sin kanskje, og så har de et lite krypinn hvis de er heldige. De vet ikke om de får mat hver dag. Men når du møter dem, de har en rikdom som ikke vi har i det hele tatt. De danser, og de ler, og de kan finne en pinne å leke og ha det gøy med. De kan finne de utroligste ting å være glad for. De har en helt annen rikdom, for deres rikdom den er ikke basert på ytre ting. Guds plan og Guds tanke for denne verden er jo det at alle skal det bra. Men fordi at du og jeg velger å karre til oss selv først, og ikke dele av det Gud har gitt oss. Hvis vi pleide å si det før, jeg vet ikke om man har lov til å si det når man er kristen, men jeg pleide å si det før jeg ble kristen, så pleide jeg å si det, det er ikke lommer i likskjorta. Rett og slett, det er ikke det. Du får ikke med deg rikdommene dine, du får ikke med deg tingene dine. Betyr det at Gud mener at du skal være fattig? Nei, det betyr at han mener at du skal være gavmild. Og man blir aldri fattig av å gi. Aldri. For det er noe som heter, det er en lov om å så og høste. Så hva har dette med hvor det begynte? Jo, det handler om det at i Guds tanke så var det meningen at alle mennesker, uavhengig av hvor i verden de kommer fra, uavhengig av sosial status, uavhengig at alle skulle få tilgang på Gud og hans omsorg og kjærlighet. Og den skulle praktiseres via at vi faktisk praktiserte det. Og at vi tok vare på hverandre, og Gud han sørget for mat og alt mulig rart. Men på grunn av vår grådighet, at vi skal ha til oss selv, til vår egen vinning, så er det ikke nok til de andre. Og så får vi sult. Og så har vi selvfølgelig sånn, krig, hva er det? Ja, det er jo nesten samme greia. Det er bare grådighet og selvopptatthet. Og mine meninger er viktigere enn dine. Og det er en gal verden vi lever i. Men i Guds tanke, så skulle det ikke være sånn. Når begynte det? Det står i 1. Mosebok så står det at Gud skapte mennesket i sitt bilde. Og når han skapte mennesket i sitt bilde, så skapte han sånn at det er godt. At alt var godt. Og kan du si, mennesket ble plassert i hagen, og alle ting fikk de lov til, bortsett fra det ene treet som de fikk beskjed om å ikke røre, og ikke spise frukten av. Og tenker jeg, men det var jo forferdelig av Gud, tenk at de ikke fikk lov til å spise av det ene treet. Men de fikk lov til absolutt alt, men ikke det. Og hvorfor det? Jo, det var fordi at der har du igjen dette med menneskets frie vilje. Så når begynte det? Jo, det begynte der menneskelivet og menneskets fall, det begynte der. Helt i begynnelsen når Gud skapte mennesket. Og Gud ønsket ikke viljeløse roboter. Han ønsket at hver og en skulle velge ham. For du vet at det, kan du si, du har sikkert hørt historien, ikke sant? Adam og Eva i paradis, og så har du slangen. Og så sier det at Eva tok eple og ga til Adam, og så kom syndefallet. For det første så var det ikke et eple, og de som driver av og stresser med det, at vi kan ikke ha Apple TV og Apple ditt og datt, glem det. Det var ikke noe eple, for å si det sånn. Du kan ikke dekke deg til med epleblad. Det var nok muligens type fiken eller lignende. Fordi at de tok tak i det nærmeste de fant etterpå og dekka seg til. Og jeg tror, altså, hvis du har sett bladene på epletrærne, det er ikke mye å dekke seg til med. Altså. Men uansett, det var en avsporing. Men hva var problemet med å spise denne frukten? Det var jo ikke det som var problemet. Problemet var det at for det første så var de ulydige mot Gud. Gud hadde sagt, ikke rør.
Men det andre var det at de var faktisk lydige mot slangen. Og når du gir bort viljen din og lydigheten din til ondskapen, kanskje helt uskyldig, altså Adam og Eva visste jo egentlig ikke, det var ikke det de hadde tenkt. Hadde de visst det vi vet i dag, så hadde de jo aldri gjort det. Men det står noe om at djevelen han kan forme seg om til lysens engel, så jeg tror ikke de så at han var ond. Jeg tror ikke de så det i det hele tatt. De tenkte, ja, men dette er jo bra. Dette kan jo ikke, så Gud er jo så god, han kan jo ikke nekte oss dette her, det vi må ha misforstått. Og så kom liksom slangen eller djevelen og sa at, ja, men har Gud virkelig sagt at dere ikke får lov å ete av noe tre i hagen, sa han. Allerede der så vrei han rundt på det Gud hadde sagt. Har Gud virkelig sagt det? Hvordan kan Gud være sånn? Får du ikke lov til noen ting? Og så var jo da Eva var usikker på hva var det egentlig Gud hadde sagt, så hun ble litt usikker. Og så ble det til at hun hørte mer på slangen enn hun hørte på Gud. Og det var problemet, og det er problemet som vi fortsatt sliter med. Hvem er det vi hører på? Hvem er det vi lar lede oss? Og så tenker du, ja, men jeg driver ikke å høre på noen slange og på noen djevel eller noe sånt forskjellig. Nei, det er godt mulig det, men det er godt mulig du tenker på det viset der. Men har du sett hvor mye ondskap det er? Har du sett hvor mye grusomheter det er, hvor mye grådighet det er, hvor mye sladder og kritikk, og hvor mye egoisme det er, hvordan på en måte verden er helt absurd. Og alle de skal følge sine egne følelser, de skal liksom, jeg føler for å spise i dag, jeg føler ikke for å spise i dag, jeg føler for å tilbe en stein i dag, jeg føler for å tilbe en krystall i dag, dette passer meg, jeg skal ha min egen måte å tro på, jeg bestemmer, jeg skal være et fritt menneske, og så videre, og så videre. Så, du verden, her er det noen som prøver å ringe meg på Messenger, det var jo litt feil. Hvor begynte det? Hvor begynte all galskapen? Og hvor begynte alt det gode? Alt det gode begynte med at Gud skapte mennesket. Og så rota vi det til. Men Gud har alltid en ny plan. Gud kan ta alt det vi har rota til, så kan han lage noe helt fantastisk ut av det. Gud kan ta absolutt alt som vi som vi tror at vi liksom, ja, dette har vi fått det selv, så kan han ordne det. Men vi må jo la han få lov, da. Jeg tror på at Gud har laget oss. Det betyr at jeg tror også det at Gud er fullt ut i stand til å reparere oss, hvis noe er feil. Det kan være ting i psyken, det kan være ting i den fysiske helsa, det kan være kanskje i våre relasjoner, våre omgivelser, det kan være alt som er i ubalanse av alle slag, det tror jeg Gud er fullt ut i stand til å sette i balanse hvis vi ber han om hjelp. Og så er det litt sånn, tenk på når, for eksempel, hva skal jeg si det her, sånn at ikke du misforstår. For eksempel, hvis du er syk, la oss si at du har vondt i en fot. Og hvis jeg sier på en måte fra en skala til 1 til 10, hvor vondt har du? Og så sier du at ja, nei, det er en 8-9, liksom. Og det er jo veldig vondt. Og så ber jeg, og så spør jeg igjen, liksom, hvordan er det nå? Er det fortsatt på 8-9? Og så sier du, nei, vi er ja, kanskje nede i 7,5-8. Det betyr at det er litt bedre. Er du da frisk? Er du da helbredet? Nei, sier du antageligvis, og da vil jeg være enig med deg. Men den halve prosenten, eller den ene prosenten, det er faktisk noe som har skjedd. Det er en endring. Så når begynner egentlig din helbredelse? Når begynner det egentlig? Det er sånn som jeg pleier å si liksom, utifra 100%. Da. Hvis du opplever en 4% bedring, det er lite. Men er det ikke da en 4% bedring? Går det an å takke Gud for 4%? Nei, det er ikke nok, for Gud gjør alt ordentlig. Ja, men kan det være at vi har faktisk en mulighet til å takke for de 4%, og plutselig en dag så er det 8? Og så kan vi takke for de 8,
Og så, ikke sant, du skjønner regninga, jeg trenger ikke å regne dette ut for deg. Plutselig en dag så er det 100%. Og så er du bare, når begynte det? Og det begynte da du var takknemlig for de 4%. Det er så herlig, jeg har, jeg vet ikke egentlig om jeg har lov til å si det her, men jeg kan jo si det sånn, jeg sier det likevel, ja. Jeg har en herlig venninne som, som har som en gave rett og slett at hun hjelper folk som sliter litt i forhold til det at de ikke har, så de ikke går rundt, de har ikke nok mat i huset til barna sine og så videre. Sånn. Så hun har en utrolig tjeneste i det å gi ut mat til folk i Norge. I Norge er det masse fattigdom. Så hun har denne tjenesten, og den er, hun berører så mange menneskeliv. Og så forteller hun det at hun syns liksom, det var så merkelig, fordi at hun lurte på det at det var flere av dem som ikke ringte av mer, og ikke ville ha mat, og ikke ville liksom, og hva er dette? Har jeg gjort noe gærent? Er det noe som mangler? Har de blitt syke? Du blir nesten litt bekymret for at disse menneskene ikke lenger ønsket å ta kontakt med at du skulle komme med mat. Da. Men så begynte jeg å se på det at, ja, men kjære vene, det betyr jo det. Altså, for at hun undersøkte selvfølgelig litt og ba litt og snakket litt med Gud om saken og diverse sånn. Så viser det seg jo det at disse menneskene, fordi at hun strakk ut handa og hjalp litt, så var det akkurat det som trengtes for at de skulle komme seg på beina. Så derfor så har de nå et bedre liv og trenger ikke den hjelpen lenger. Så tenker vi alle kan gjøre litt. Så når begynte egentlig deres hverdag å endre seg til det bedre, så de ikke trang den hjelpen på det viset lenger? Det begynte vel med at et menneske sa det at ja, jeg er villig til å dra dit. Og komme med mat, komme med det de trenger. Jeg er villig til å sette meg i bilen, selv om jeg kanskje er trøtt og sliten. Og så kommer jeg likevel, og så bare tenker jeg, ja, dette her er Gud som må gi meg kraft til. Det begynner med at et menneske ser forbi seg selv, og er villig til å hjelpe noen andre, og strekke han meg ut. Alt begynner med deg og meg. Alt begynner med hva vi gjør med det vi har fått av Gud. Vi har fått livet. Hva gjør vi med det? Skal vi skusle det bort og sløse det bort på bare å på en måte ha mer og mer i banken, ha mer og mer ting, ha mer og mer. Altså, nå er jeg for at vi skal kunne ha ting. Det er ikke det. Jeg mener jo ikke at vi skal leve som munker eller nonner eller noe sånt. Det er ikke det. Men jeg tenker på Hvor mange ting kan du ha? Du må jo ta vare på alt sammen også. Du har jo ikke tid til å ta vare på noen andre, for du må jo ta vare på alt det du har fått deg også. Hvis du har x antall biler, så må de tas vare på. Hvis du har x antall båter, så må de tas vare på hytter. Hva enn? Altså, hva skal du med alt sammen da? Det er sånn, jeg tenker på en måte, jeg håper jeg ikke fornærmer deg, men på en annen måte så tenker jeg, jeg håper jeg får deg til å tenke litt. Hvis du har noen ting, så velsign noen med det da. Jeg husker jeg var så provosert en periode, jeg la meg provosere litt da. Fordi at, du vet, å reise til Israel, det er dyrt. Det er veldig dyrt. Men det er veldig, veldig mange mennesker, de er deres store, store drøm, og deres store lengsel, og deres store ønske, og en gang få lov å se Bibelens land. Men veldig mange, de har ikke så mye. De har ikke så mye å rutte med, de har ikke så mye som de kan, sånn at de kan spare seg opp. De har kanskje mer enn nok med å få det til å gå rundt med regninger og alt, og deres store drøm er der. Og så husker jeg liksom det at jeg møtte mennesker som, var liksom, som snakket om at ja, nå har jeg vært i Israel 15 ganger, og 25, og 30, og 40. gang, og så videre sånn, og ja, vet du sånn. Og så tenkte jeg, det er sikkert feil da, men jeg tenkte, kunne du ikke velsigne, gikk bort en av de turene til en av de som ikke får reist? Jeg skulle så ønske jeg hadde nok penger til å kunne sende folk på spa, eller på, det er sånn, det å ønske seg å ha mer for å ha mer å gi. Fordi det kan forandre liv. Det er sånn,
Gud skapte og formet og dannet oss til å være til glede og velsignelse for andre mennesker enn oss selv. Det betyr ikke at vi skal glemme bort oss selv. Vi må ta vare på oss selv også. Og jeg tenker sånn som for eksempel i min familie spesielt, sikkert på begge sider, men på mammas side, så har vi stort sett bare hatt den holdningen hele veien, at vet du hva? Ikke spar til oss som kommer etter. Kos dere med pengene deres. Altså hvis på en måte, sånn som mamma er kjempeflink til å spare, skikkelig flink til å spare, og er veldig nøye på det, og det er en veldig god ting å spare. Men allikevel så sier jeg det at, vet du hva? At de årene som dere har, de årene som dere skal, kos dere nå da. Ta vare på hverandre, gjør noe gøy. Ta den der lille turen som dere ikke egentlig føler at dere har hatt råd til. Bruk nå dette her, og bruk det også til å være til glede for de som dere har rundt. Ikke spar til oss ungene, eller til noe sånn forskjellig. Bruk det med glede. Alt begynner med en tanke, med et frø, med en eller annen. Det er noe, så for eksempel enhver ting, for eksempel utroskap, det begynner med en tanke. Du kan ha utroskap i ekteskap og så videre, sånn, men du kan ha økonomisk utroskap. Du kan ha det at du velger å ha andre kilder enn Gud. Alle disse tingene, det starter et sted. Det er ikke plutselig en dag så bare befinner du deg i det at nå har du tatt penger fra klubbkassa, og det er tomt, og oi, dette jeg visste, jeg skjønte ikke hva som skjedde. Eller plutselig en dag så har du tatt kontakt på internett med en dame eller en mann, hvis du liksom, og begynt å... Alt begynner et sted. Alt begynner med en tanke. Det begynner med noe. Og det her, vi får det beste rådet av alle i Bibelen, så står det at vi skal ta tankene til fange. Alle de tankene som går imot det som er bra, som går imot Gud og Guds vilje. Alt begynner med en tanke. Du begynte med en tanke. Gud tenkte på deg før du ble formet og dannet i mors mage. Så var du i Guds tanke, og der er du fortsatt. Tanker, for eksempel, dette her, jeg er ikke bra nok, jeg er ikke god nok, jeg kommer aldri til å få det til. Det er som såkorn som spirer og gror, som gjør deg motløs, nedstemt. Det er ting som på en måte fester seg i sinnet ditt, som hvis du får lov å vokse seg sterkt, så blir det noe som blir vanskelig å få bukt med. Men ikke for Gud, da. For eksempel sånn som jeg har muligheten til å reise en del. Og jeg har det som heter gode gamle sparegrisen. Jeg begynner med en krone, og en krone til, og en krone til, og en krone til. Jeg sparer til det jeg skal. Jeg legger til sides. Og plutselig noen ganger, jeg husker det var en gang som jeg hadde spart opp, da var jeg veldig kry, for det er ikke så lett å spare når du gjør det jeg gjør. Men jeg var veldig kry da, for da hadde jeg fått spart opp faktisk noen få tusenlapper. Og jeg var kjempestolt og tenkte, åh, det er Guds penger, og jeg gleder meg, jeg er veldig spennende på hva jeg skal på en måte. Jeg synes det var stort da. Og så plutselig en dag så sa Gud til meg at jeg skulle gi dem bort alle sammen, til ett menneske. Alle sammen. Til ett menneske. Hvordan kunne jeg liksom, jeg tenkte, og jeg protesterte, for jeg hadde jo brukt så lang tid på å spare, jeg hadde brukt så lang tid, jeg kan jo ikke bare gi det bort. Og dette var et menneske som sleit økonomisk da. Så jeg gir bort alt sammen. Jeg kan jo gi bort bare litt. Jeg trenger jo ikke gi bort alt. Men Gud sa alt. Så jeg akkederte litt fram og tilbake, og i det hele tatt, det var ikke sånn liksom at jeg var sånn veldig klar for å være lydig der og da. Men jeg tenkte, ja, etter en stund så tenkte jeg, ja, men alt jeg eier og har tilhører Gud. Kroppen min, livet mitt, alt mulig rart. Og alle pengene, jeg hadde ikke hatt en krone hvis ikke Gud hadde gitt det til meg. Så alle pengene, de er jo Gud sine. Så da sa jeg det, ok Gud, det er dine penger. Så da bruker jeg dem til det du har sagt at jeg skal.
Så, og nå, jeg må ikke tro at jeg så heldig, altså. Jeg var nok ikke heldig. Jeg diskuterte ganske lenge med Gud på det der. Men i hvert fall, så jeg, til slutt altså, gjorde jeg jo det. Jeg ga det bort, hele summen. Alt jeg hadde spart opp, det ga jeg bort. Og du vet hva, når jeg hadde bestemt meg for det, så var det en glede som var sånn at den var så hinsides all menneskelig fornuftig glede. Det var en sånn glede som bare boblet så på innsida, hadde jeg kunnet ballett, så hadde jeg vel gått på tåspissene. Det var en sånn utrolig glede på innsida ved å faktisk gi bort disse pengene. Og den personen som mottok disse pengene, da. Eneste jeg angrer meg på er det at denne personen fikk greie på at det var fra meg. Eneste jeg angrer meg på. For denne personen var så takknemlig helt til at jeg kjente meg skikkelig brydd. Fordi at jeg visste hvor mye jeg hadde kranglet med Gud om det der. Men det ødela nesten gleden min. Men altså det at denne personen var så veldig takknemlig og nesten kyssa beina mine. Det er sånn, ikke kyss beina mine, det er ikke, men det er Gud i meg. Og det som på en måte, den handlingen der, den førte til noe. Den førte til at jeg senere har fått lov til å bli velsignet på en mye bedre, mye sterkere måte enn noensinne. Fordi det er noe med denne loven om å så og høste. Altså det du sår, det høster du. Og hvis du sår lite, så høster du lite. Og sår du mye, så høster du veldig mye. Og så er det noe med hva er det du sår. Hva slags såkorn, det var mange forskjellige typer såkorn, ikke sant? Og det står noe om at såmannen gikk ut for å så, står det. Og så står det, når såmannen gikk ut for å så, så var det noe som falt på steingrunn, og noe det falt blant torner og tistler, og litt sånn forskjellig. Altså det var veldig dårlig grobunn der hvor det ble sådd. Men så står det på et sted, så står det at det ble sådd i god jord. Og da vokste det og ble masse ut av det. Og sånn er det litt med, jeg tror, ikke bare penger. Dette høres jo nesten ut som en kollektpreken, beklager. Hvis du nå tenkte at du skulle velsigne meg med en krone, så sier jeg nei takk, vær så snill, ikke gjør det. For dette er ikke snakk om penger. Dette er ikke snakk om, men jeg snakker om litt med det at hvis du begynner å gi av det lille du har, eller det mye du har, så blir det begynnelsen på noe for deg selv. Fordi at tingene dine har ikke, de eier deg ikke lenger. Og så blir det kanskje begynnelsen på en forvandling for noen andre. Sant? Jeg tenker, jeg tror for eksempel hadde jeg hatt en campingvogn som kunne, eller en bil, eller jeg vet ikke, et eller annet sånt, noe som på en måte såkalt til overst, da. Det hadde vært min største glede å kanskje låne den bort til en småbarnsmamma eller et eller annet. Altså, det er noe å leite etter måter å velsigne på. Og når begynner egentlig disse tankene om at du ønsker å gjøre noe for andre mennesker? Det begynner, tror jeg, når du sier ja til Jesus, og han flytter inn i livet ditt, og du sier ja til å være sånn som han, for han ga absolutt alt, altså han ga livet sitt. Han ga hver eneste blodstråpe, han ga absolutt alt, fordi han elsker. Så, nei, kjære tid, klokka går altså, og her sitter jeg i regnet. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt småvått og litt sånn forskjellig, men det er... Jeg tenker det at hvis vi alle gir det lille vi har til Jesus, så kan vi forandre en hel verden. Du og jeg, da vi ble skapt, ikke sant? Det er sånn, vi var et lite frø i mammas mage, og se hvem du har blitt nå. Alt begynner et sted. Alt begynner kanskje med en bønn. Det begynner kanskje med en tanke. Det begynner med
Så det litt sånn, Gud har gitt oss fri vilje. Han har gitt oss en veldig sterk fri vilje. Så vi kan velge det gode, eller vi kan velge det dårlige. Vi kan velge å ikke være gjerrige, ikke være griske og ikke være selvopptatte. Eller vi kan velge å være akkurat nettopp det motsatte. Men Gud elsker oss allikevel, betingelsesløst. Men han elsker ikke bare deg og meg, han elsker de andre også. Like mye. Og som en god pappa så ønsker han ikke at det skal gjøres forskjell på ungene hans. Han ønsker ikke at det skal være forskjellsbehandling av noe som er slag. Han ønsker at vi alle sammen skal ha det godt. At vi alle sammen skal få lov til å nyte av godene. Alt det som Gud har gitt oss, alt det som er av goder vi har. Han ønsker at vi alle skal få lov til å leve i fred, leve i harmoni, leve i glede. Han ønsker at vi alle skal få lov å kjenne han og ha et sterkt og nært forhold til han. Han ønsker at alle sammen skal få lov å komme inn i himmelen, og jeg skal fortelle, der er det ikke noe forskjellsbehandling. Og hvis du driver og drømmer om gater av gull og edelstener, og du skal ha det største huset og den fineste hagen, holdt jeg på å si, og sånt, så har du helt misforstått hva Guds rike handler om. Disse tingene er ikke viktige når du kommer i den settingen der. Så jeg tenker, om du ikke har begynt før nå med å endre ting til det positive, så har du muligheten akkurat nå, akkurat her. Du kan tro at når du har blitt 4% bedre i foten, eller i magen, eller i migrena di, så kan du takke Gud for det. Og bare vite det at, vet du hva, jo mer du takker for det, jo mer prosenter er det som går på. Plutselig så er det 100%. Du kan begynne å takke Gud for at du kan betale regningene dine. Takke Gud for at du har et hus å bo i. Kanskje du til og med er så heldig at du har en bil. Takke Gud for at han har velsignet deg så rikt. Og så be ham å hjelpe til å si, uttrykke den takknemligheten til å hjelpe andre til det samme. Så når begynte det? Når begynte det livet jeg har i dag? Det begynte i Guds tanke. Før jeg ble født, så var jeg hos Gud. Og så tenker du, nå er det reinkarnasjon. Nei. Guds plan og Guds tanke og Guds drøm er for hvert eneste menneske. Og det er på tide å koble seg på det. Og hvis du tenker, ja, jeg har rotet meg vekk, jeg har ikke fått vært på den planen med Gud i det hele tatt. Så vet du hva? I det øyeblikket du sier ja til Jesus, og sier Jesus, jeg vil at du skal komme inn i livet mitt, og jeg vil at du skal hjelpe meg til å leve dette livet. På det, i det sekundet der, når du inviterer han inn og gir livet ditt til ham, så blir du koblet på den originale planen, og så begynner ting å skje i livet ditt. Du får lov til å komme tilbake til originaltegninga, hvor ting er bra. Jeg tenker jeg må avslutte, for nå kjenner jeg at jeg begynner å bli både våt og kald. Men det er noe med det å faktisk... Hvorfor streamer jeg? Ja, si det. Fordi jeg vet at det sitter noen der ute som blir oppmuntret av at jeg gjør det. Er det fordi at jeg har lyst til å vise meg frem? Absolutt ikke. Det er fordi at jeg tror at den lille begynnelsen er kanskje at noen av dere der ute hører det jeg sier. Og så vil det bli begynnelsen til forandringen i små og store ting. Og så håper og ber jeg om at du skal få lov å få alt det Gud har drømt om at du skal få. Alt det som er bra, alt det som er godt, god helse, god økonomi, gode relasjoner. Hva enn det er som er bra, sånn at du skal ikke bare være velsignet, men være til velsignelse for så mange andre. Så nå skal jeg avslutte. Jeg skal trykke på fullfør. Nå har jeg holdt fast i paraplyen her. Jeg har liksom, den er over hele greia her. Jeg holdt fast i paraplyen så han ikke skulle blåse vekk, for det hadde blitt så pinlig. Jeg tenker kanskje egentlig så det lureste i dette været hadde vært å dratt på fisketur, tenker jeg. Perfekt. Men jeg tror jeg skal begynne med å reise hjem og ta vare på gjestene jeg har hjemme.
Når begynte det? I Guds hjerte. Fordi han har elsket deg først. Han elsket deg før verdens grunnvoll ble lagt. Og derfor kan du ta det imot. Han elsket deg før du rakk å gjøre noe riktig. Og da kan du ta imot. Og så kan du tro at du er elsket og oppføre deg deretter. Yes. Da takker jeg for meg. Og så streames vi. Vi ses, håper jeg. På tirsdag. Nei, på onsdag. Onsdag. Ja, det er på 2 dager i uka, og likevel så er jeg forvirret. Vi ses på onsdag. Ok. Etterpå så vil jeg se på kommentarene, og så er det veldig gøy å vite at dere har vært med her sånn, så yes. Men vi snakkes helt plutselig. Vær veldig velsignet.